Hei ho folkens, og vent nettopp velkommen tilbake til en ny video. Mitt navn Bluedyd, og jeg skal nå fortsette på Little Nightmares 2. Muligens den siste episoden, i alle fall. Og det som skjedde i forrige episoden, jeg har fightet vanen min. Men jeg har fått den tilbake igjen da, men samtidig med at jeg gjorde det, så har jeg fått der bygningen et slags slime etter meg, som jeg kan få dette til. Og jeg mistenker dette siste episode også, så la oss se. Kom oss vekk fra dere gupe. Nei, dette går ikke bra, det henger litt etter her nå. Ikke bra. Skal jeg faktisk holde meg på denne siden her? Nå, jeg tror jeg drøyer litt for lenge her nå. Det var litt vel skummelt der, du. Kom her. Opp med deg, du. Veldig skummel her nå. Gjennom! No! Go. Bra langt hopp der, du. Vi må sette meg og rote til der. Fortsett å løpe. Ikke legg den ned på. Go. Løp. Slow-mo. Hopp. Nice. Så må jeg komme ut. Dra meg opp. Go! Dra meg opp! Nei! Så skjedde! Hva så skjedde? What? Nope. Har du ikke en kreft til å dra meg ut? Og er noe jeg nedi her i... Hva er dette for et sted? Et lys på meg. Jeg har ikke peiling på hvor jeg går egentlig, altså, men... Jeg får inntrykk at noe er rett i alle fall. Ikke peiling. Og der er den stolen. What? Skal jeg bare sette meg igjen? Skal jeg egentlig svare sjefen her nå? Ny goblin sløyer! Eller ikke. Skjønner meg ikke på dette her, du. Dette er bare bizarrt. Du. Jeg skjønner at du er sliten og alt det der, men... Vi trenger en liten pøstepøs også, det gjør vi, men... Vi må finne ut av dette her. Vent litt, har jeg vokst opp her nå? Jeg husker ikke at jeg var så stor her nå. Vent litt. Tiden må gå her. Hva som skjer med meg her? Altså, jeg blir jo bare eldre her. Da er jeg fullt voksen her nå. Hva er det der tårene dette stedet har gjort med meg her? Ser ut som at jeg er blitt gammel her nå. Nå har jeg blitt deg med han med hatten. Han som jeg så inn i TV-en. Ja, faktisk. Nå har jeg blitt den 70-tallsmannen her. Dette er store greier, du. Jeg kaller han for 70-tallsmannen, for det ser ut som han er fra 70-tallet. Men stilen de har gjort det.
Oh, skjønner vi denne her igjen del fra denne inn i TV-en. Og nå har jeg blitt han altså. Nå har jeg blitt 70-talsmann. For dette her er jo inni denne tårna. Som jeg så. Og inni denne tårna må ha en annen form for sense of time, kanskje. I don't know. Eller en som endrer på ting som jeg normalt ikke pleier å endre på ting i normalverden, for å si sånn at tårnet er sånn spesielt på den måten. I don't know, det var en tankegang jeg har. Men wow, for en merkverdig avslutning også da. For det virker som han fan min, han med gule dressen, er muligens fra første spillet, for jeg hadde en sånn gul dress i det første spillet. Så jeg lurer på om jeg er han der. Jeg lurer faktisk på også. Men jeg lurer litt på de i den byen, de forsvant. Men det bare klærne som ble igjen liksom. Dødde de da av alderdom at tiden har gått så fort fordi at de har blitt støv liksom, at det bare klærne ble igjen? For du så meg på slutten her, jeg ble jo fort gammel liksom. Om det har noe med tårnet å gjøre. For du så jo den sånn snodige slime-ting som prøvde å komme etter meg på slutten her. At den slimen kan være tårnet som prøvde å ta meg. Det er teoriene der bare kommer liksom til meg her nå. Men jeg tenker på første spillet, det var jo inn i en båt. Med de snodige skapningene. Og du så ikke noen av de skapningene i dette spillet. Gjorde vi det? Annet er de menneskeliggende skapningene som så på til den TV-en. At de var fiksert at de ble sånn til zombier, og at tiden stod stille. Nå tenkte jeg at tiden kunne stå stille for dem, men jeg tror ikke hadde at det... At de kan stå stille for de, ja, i forhold til de andre mennesker som døde av at tiden gikk for fort for de. Andre som med klærne. Disse var i tårnet. Jeg kaller for det et slim eller sånn som har tatt over, liksom. En tanke. Som gjorde at det lå til en sånn effekt på TV-en, så at de blir liksom menneskene som blir liksom fastlåst på TV-en. At det zappet de fra for energien og sånn. Zappet livet ut av de, på at de blir eldre på den måten. Ideer, tanker. Men det er sånn spill som kan få deg til å tenke og tenke og tenke, altså bare teoriene kommer liksom fram på den måten, altså. Fascinerende spill, og det er veldig fascinerende, altså, det må jeg si, altså. For å se hva neste spill blir, så har du noen idé på hva jeg skal spille, så må du også i alle fall si fra. Med mindre så finner jeg noe spill på egen hånd, da. Så, hvis du er enig til kanalen, må du selvfølgelig abonnere. Del med denne og kompisar, trykk på tommel opp, det setter noe som brygges på, så inntil neste gang, folkens, snakkes med deg. Hi ho. Yo, listen up. Here's a story about a little